Holocaust-overlevende, statsråd, vicepresident, ordfører, Israels ambassadør, ekscellenser, stortingsrepresentanter, dagens talere og alle sammen, hjertelig velkommen. Det regner, men vi kan ikke klage. De vi tenker på for 75 år siden hadde det langt, langt verre. Holocaust survivors, minister, vice president of the parliament, mayor of Oslo, Your Excellency Ambassador of Israel, Alan Roth, Excellences, members of parliament, today's speakers, and to all of you, welcome. Welcome to Norway's International Holocaust Remembrance Day ceremony, 75 years after the liberation of Auschwitz-Birkenau. We conduct this commemoration right next to the harbor, where the Jews from Norway were deported on ships in 1942 and 1943. Of 373 persons, men, women, old, newborn, only 35 came back, all men. We are here today to remember the murder, the genocide of the Jews, and also commemorate other genocides, related genocides, other victims. The aim of this ceremony is also to remind each other and Norwegians in general to protect and include all minority groups in our society with the hope that the evils of the Holocaust never to reoccur. And ladies and gentlemen, this is a national commemoration, so the following program will continue in Norwegian. Konsentrasjons-, arbeids- og utryddelsesleiren Auschwitz-Birkenau. Et stort leirkompleks sto helt sentral i det nazistiske industrielle folkemordet, og den endelige løsningen om å tilintetgjøre Europas jøder fra nord til sør, fra øst til vest. Og vi kan tenke på det i dag. Om lag 1,3 millioner mennesker ble sendt til disse leirene i krigsårene, og om dem ble om lag 1,1 millioner mennesker drept. Og av dem igjen, nesten 1 million jøder, flest fra Ungarn, men også fra Polen, Tsjekkoslovakia, Frankrike, Nederland, Hellas, Belgia, Tyskland, Østerrike, Jugoslavia, Italia, Norge. Og i tillegg ble det i Auschwitz-Birkenau drept om lag 75 000 ikke-jødiske polakker, 21 000 rom, 15 000 sovjetiske krigsfanger og 15 000 andre. Det er ikke, mine damer og herrer, bare på dagen 75 år siden sovjetrussiske styrker nådde fram til leiren lørdag 27. januar 1945. Det er så å si på timen. Pavel Frankl skrev om lørdag 27. januar 1945. Klokken 15 om ettermiddagen. Første russiske vakter kommer inn i leiren. Vi er altså fri. Jeg er fri. Jeg også. Og om søndagen dagen etter. Første gang ute av leiren, ser og fatter ingenting, føler ingenting, kan ikke tenke en tanke. Frigjøringen av leiren i 1944 og utover vinteren 1945 markerte begynnelsen på slutten for det nazistiske voldsherredømmet. Det tok lang tid før verden forsto de ugjerninger som var begått. Omfanget var ufattelig. Og det er hva denne internasjonale holocaustdagen handler om. Den er viet minne om offrene for nazistenes masseutryddelsespolitikk. Planlagte, systematiske drap på jøder, rom, funksjonshemmede, psykisk syke, homofile, Jehovas vitner og andre trosamfunn, homoseksuelle og en rekke andre grupper som ble ansatt som mindreverdige av nazistene. Dagen i dag gir en anledning til å reflektere over hvordan og hvorfor forbrytelser i et slikt omfang kunne skje, spørsmål vi aldri må slutte å stille oss. Samtidig så vet vi, den klassiske antisemitismen kan sånn tallmessig se ut til å gå ned i holdninger i Norge, men det skjer jo et drama foran våre øyne. Forfølgelse og diskriminering av jøder og andre minoriteter på framgang i Europa, Nord-Amerika. Hatefulle ytringer på nett og i sosiale medier øker av og til, og ikke sjelden, ispedd konspiratorisk og antisemittisk tankegods som gir kalde gufs fra fortiden. Og i fjor, angrep på Al-Noor-moskeen. Ja, mine damer og herrer. Vi lever i en tid
der det mer enn noen gang trengs inkluderende handling og for de som intet har, de som på flukt, de som knebles for sin politiske og religiøse tro. Grensene for hva som akseptabel retorikk flyttes. Demokratiske verdier og rettigheter under press. Så velkommen alle til den nasjonale minnemarkeringen. Og vi går i gang. Aller først vil ungdom fra det jødiske skoleundervisningsprogrammet i Oslo komme fram og tradisjonen til rik løfte fram noen av de norske offrene for holocaust. Vær så god. Denne fakkelen er tent for Eva Schottland. Eva Schottland ble født 1. november 1909 i Trondheim. Hun ble arrestert i desember 1942 og ble satt i Bredtveit fengsel frem til 24. februar 1943. Sammen med sin sønn ble Eva Schottland deportert til Auschwitz-Birkenau med DS Gotland. Eva ble drept sammen med sin sønn 3. mars 1943. Hun ble bare 33 år gammel. Denne fakkelen er tent for Israel Josef Becker. Han ble født i 1916 og vokste opp i Rogaland. Han ble arrestert i sin leilighet i Vellamens gate 36 i Bergen natt til 26. oktober 1942 og sendt til Berg fangeleir utenfor Tønsberg. En måned senere ble han sendt til Auschwitz med skipet Donau. Han overlevde den første utvelgelsen med døde av sult og utmattelse i mars 1943. Han ble bare 27 år gammel. Denne fakkelen er tent for Elias Feinberg. Han ble født i 1894 inn i en stor søskenflokk. Familien bodde i Oslo, og han satt i styret i det mosaiske trossamfunnet i flere år. Elias giftet seg med Clara Oster og fikk 2 barn. Han ble arrestert sammen med de andre jødiske mennene den 26. oktober og ble deportert med skipet Donau til Auschwitz. Han døde den 7. januar 1943 av lungebetennelse. Han ble bare 49 år gammel. Denne fakkelen er tent for David Isak Bermann. Han ble født 7. oktober 1899 i Litauen, men kom til Norge som barn. Den 1. april 1942 ble han innkalt til Victoria Terrasse, og etter denne innkallelsen kom han aldri tilbake. Etter denne innkallelsen ble han sendt til Grini fangeleir og deretter til Nord-Norge. Etter dette ble han sendt med 25 andre norske jøder med Monte Rosa til Hamburg og deretter med kuvogner til Auschwitz. Han ble drept den 22. januar i Auschwitz 1943 og ble bare 44 år gammel. Han var oldefaren min. Denne fakkelen er tent for Julius Fein. Julius ble født i Litauen i 1885. Han kom til Norge i 1904 og bosatte seg i Stavanger og åpnet en forretning der. Han giftet seg med Røssi Stort, og de fikk aldri barn sammen. Han ble arrestert sammen med de andre jødiske mennene og ble satt på Berg konsentrasjonsleir. November 1942 ble han sendt med skipet Donau til Auschwitz og døde februar 1943. Han ble bare 58 år. Denne fakkelen er tent for Lea Steinfeld. Hun ble født i 1896 og vokste opp her i Oslo. Hun giftet seg med Israel Steinfeld og flyttet deretter til Ålesund. Hun fikk en datter i 1922 og en sønn i 1925. Hun ble arrestert den 23. februar 1943 og deretter deportert til Auschwitz. Og der ble hun med Lea Steinfeld myrdet ved ankomst med sine 2 barn den 3. mars 1943. Hun ble bare 47 år gammel. Hjertelig takk, tusen takk for at dere hvert år løfter fram mennesker.
Jeg vil nå be dagens hovedtaler komme opp fra regjeringen, og tusen takk, forsvarsminister og statsråd Frank Bakke-Jensen, på at du på vegne av en nyslått regjering, vi må jo kunne si det, har tatt utfordringen. Ordet er ditt. Vær så god. Tusen hjertelig takk til stedeværende. I dag er det 75 år siden soldater fra den røde armé frigjorde Auschwitz. De møtte en grusomhet som knapt kan beskrives med ord. Ren ondskap satt i system. Auschwitz var en av de mange leirene naziregimet opprettet i Tyskland og i tysk okkuperte områder. Noen av leirene, som Auschwitz, var rene utryddelsesleirer. Formålet var industrialisert massemord, drevet av en ideologi bygd på hat. En ideologi som rangerte mennesker. En ideologi hvor målet var å utrydde de andre. Jødene var nazistenes fiende nummer én. Antisemitismen var en av grunnsteinene nazismens ideologi var bygd på. Også romafolket ble særlig utpekt som fiende av regimet. Den slaviske befolkningen i Østeuropa skulle røddes av veien for å skape en Lebensraum. Mennesker med utviklingshemming eller nedsatt funksjonsevne var blant de første som ble utsatt for nazistenes hat. Homofile ble forfulgt. Motstandere av den nazistiske ideologi ble tatt av dage. Kort sagt, dem som ble karakterisert som annerledes. Og særlig Østeuropas befolkning ble hardt rammet. Rammet av en katastrofe som blir enda mer uforståelig når man forsøker å tallfeste den. 6 millioner jøder ble drept av nazistene og deres medløpere. Nesten 10 millioner sovjetiske sivile og krigsfanger. Nesten 2 millioner polske sivile. Over 300 000 serbiske sivile. 250 000 mennesker med utviklingshemming eller nedsatt funksjonshem. Like mange roma. 10 000 som følger av religiøs eller politisk overbevisning. Tusenvis av homofile. Andre verdenskrig var en krig av et nærmest ufattelig omfang. Den viste oss en brutalitet og en grusomhet som savner sidestykke i menneskets historie. En brutalitet og en grusomhet som i sin reneste og mest onde form var utslettelsen av selve mennesket. Vi spør oss selv, hvordan var dette mulig? Vi spør oss selv, hvordan kunne dette skje? Og det er ikke lett å gi noe enkelt, entydig svar på disse spørsmålene. Men Auschwitz-Birkenau er det fremste symbolet på hva som kan skje når vi lar hatet styre. Når vi glemmer at absolutt alle mennesker har samme verdi. At alle mennesker i bunn og grunn er like. At alle mennesker har noen ukrenkelige rettigheter. Og med det bildet er det så viktig å si, vi skal ikke glemme. Vi skal være bevisst våre valg, og vi skal være bevisst våre verdier. Derfor skal vi huske at det vi gjør, våre handlinger, har betydning. Vi skal ikke la hatets språk stå uimotsagt. For hatets språk er antisemitismens og nazismens fremste virkemiddel. Auschwitz var et enormt anlegg, med flere underleirer, med en rekke gasskammer, krematorier, kontorer, kaserner og fabrikker. 1 million jøder ble myrdet i Auschwitz-Birkenau. Anlegget ble bygd i flere faser, fra 1940 frem til 1944. Det var behov for en lang rekke yrkesgrupper, og tusenvis av mennesker var engasjert i å bygge denne og de andre leirene i det tredje riket. Og det var arkitekter som tegnet brakkebygg, gasskammer og krematoriene. Det var ingeniører som optimaliserte kremasjonsovnene. Det var kjemikere som utviklet gassen til gasskammerene. Det var soldater som planla vaktholdet, og det var byråkrater som la til rette. Det var jurister som skrev lovene, og det var dommere som fulgte dem. Det var politi og militære som planla og gjennomførte aksjonene der jødene ble arrestert. Alle de her menneskene
med sine titler var nødvendig for nazistene sitt industrielle massemord som skulle utrydde Europas jøder. Og enda flere måtte til for å arrestere og transportere jødene til gasskamrene. Også her i Norge. Det var norske politimenn som planla og gjennomførte aksjonene som førte til at nesten 800 norske jøder ble sendt til Auschwitz. Der kvinner og barn ble sendt rett i gasskamrene da de kom. De arbeidsføre mannfolkene ble satt til tvangsarbeid. De fleste av dem hadde omkommet innen en måned. Av alle de norske jødene som ble sendt i nazistene sine leirer, var det bare 38 som overlevde krigen. Men husk at hvert eneste menneske som ble tilintetgjort av nazistene, var et individ med håp, drømmer og fremtidsplaner. Og bak de enorme, nesten uforståelige tallene, så ligger enkeltmennesket, familiene, samfunnene, tilintetgjort. Tatt ut av tida, myrda, utrøda, fratatt selve fremtida. Auschwitz-Birkenau var den største av de tyske utryddelsesleirene. Mer enn 1,1 million mennesker ble drept der. Leirkommandanten i Auschwitz gjennomførte eksperimenter og tester for å gjøre utryddelsen av jødene så effektiv som mulig. Samtidig så bodde han der med kone og 5 barn i et leirkompleks. Kommandanten ble beskrevet som en hemgiven familiefar. Og en av dem som avhørte han etter krigen, beskrev han som en tilsynelatende typisk representant for middelklassen. Hvorfor nevner vi det i dag? For det er ikke nok at vi ikke glemmer. Vi må også forstå at det ikke var monstre som sto bak tilintetgjørelsen av mange millioner mennesker. Holocaust ble ikke utført av uhyre, men av mennesker. Drevet av en menneskefientlig ideologi, bygd på hat. Og det er bare når vi forstår det, at vi kan arbeide for å hindre at noe sånt skjer igjen. Som 12-åring leste Herman Sankovics bok «Det angår også det». Det er en av de viktigste bøkene jeg har lest. Det er en bok som ikke er mindre viktig i dag. Den minner oss på hvorfor vi alltid må forsvare verdiene vårt demokrati er bygd på. Alle menneskers ukrenkelige iboende egenverdi. Rettsstatens prinsipper, menneskeverd og toleranse. Ytringsfrihet, religionsfrihet, forsamlingsfrihet og pressefrihet. Vi må være villige til å stå ved prinsippene våre, selv når det koster. Vi må tørre å kjempe for det som er rett, også når vi møter motstand. Hver og en av oss har et ansvar for at ikke hat og menneskefientlige ideologier spres og får utvikle seg. Når vi snakker med ungene våre, når vi baksnakker kollegaen, eller når vi er sint på naboen, når vi skriver i kommentarfeltene på sosiale medier, når vi utfører jobben vår, eller når vi deltar i det offentlige ordskiftet, antisemitismen er en av forutsetningene for nazisme. Man skulle tro vi hadde lært av bildene fra befrielsen av utryddelses- og konsentrasjonsleirene. Man skulle kanskje tro at vi hadde lagt hatet bak oss. Men vi ser stadig at fremmedgjøring og antisemitisme danner grobunn for mistenkeliggjøring og hat. Derfor skal vi minnes våre grunnleggende verdier, også i de daglige gjøremålene. Sånn kan hver enkelt av oss bidra til å bekjempe de her menneskefientlige ideene. I dag minnes vi ofrene for nazistene sine grusomheter. Vi minnes alle dem som fikk si fremtid revet vekk. Vi minnes dem som aldri kom hjem. Dem som aldri fikk levd sine liv. Vi minnes slik at vi vet hvem den egentlige fienden er. Hatet, fordommene og fremmedgjøringa som sammen kan gjøre mennesker til monstre. Det er bare sånn vi kan sørge for at mørket ikke på nytt senker seg over verden. Tusen takk. Hjertelig takk, statsråd, for en flott tale. Inntrykksfull. Og jeg kan jo bare si til dere som er her at vi holder ut. Kun
ved å være den man var. Jøde, rom, romani, homofil, funksjonshemmet, psykisk syk. Og de andre grupper hadde ifølge nazistene ikke livets rett. Og så tusener andre alminnelige mennesker som på ulike måter gjorde lite opprør, gjorde motstand i sine land. Motstandsarbeid på smått, stort, avansert nivå ble tatt og sendt til leir. Politiske fanger ble forfulgt. Nå følger det to appeller, og jeg ber dere to som skal holde appellene komme langsomt opp og stå her sammen og høre på hverandre. Det vil være Kristin Skogen Lund. Hun er her i dag som datter av en politisk fange, og hun vil snakke for de politiske fangene. Og videre, Massimo Dahl vil snakke på vegne av Rom, og mens dere kommer opp begge to, Massimo og Kristin, vær så snill, så kan jeg jo bare si at kunnskapen om Rom har jo økt de siste årene. Ikke minst har vi på Håle-senteret løftet fram. Det var 66 norske statsborgere, norske rom, som kom i Auschwitz-Birkenau og andre leire, og av dem kom bare 62 tilbake. Så Massimo Dahl vil tale på vegne av Rom. Og han, jeg må jo få lov å si hvor gammel du er. Du er 16 år. Kristin Skogen Lund, Massimo Dahl, ordet er deres. Vær så god. Tusen takk. Jeg fikk anledning til å fortelle min fars historie i boken Krigens arvinger, som kom ut i høst. Jeg fikk fortelle om hvordan han så som motstandsmann, og ikke minst hans grusomme opplevelser med tysk tortur og fangenskap, preget ham og vår familie. Og om hvordan han, tross enorme prøvelser under krigen, gikk inn i freden uten bitterhet og så takknemlig for livet og de nære ting. Å kunne fortelle min fars historie har betydd mye for meg, og å kunne fortelle den i en bok som samler erfaringer og tanker fra andre barn av motstandsfolk, har betydd at jeg fikk være med og skrive et testament til det mangfoldet av historier som finnes. Samtidig at jeg fikk denne muligheten skyldes jo at min far overlevde. Han var en av dem som ble sendt til Natzweiler og Dachau, men som kom hjem. Det er som en annen av krigens barn, Leif Tronstad, sier i boken: historien blir skrevet av de overlevende. Men historien er også de som døde, og vi skylder dem å fortelle også deres historier. Og det er så mange typer historier, og det finnes så mange former for heltemot. Det er de som hadde en annen ideologisk overbevisning, det var kvinnene, det er alle de som var villige til å utsette seg selv for fare, for en sak større enn dem selv. Og kanskje de aller største heltene er de som offret selve livet. Som Nordahl Grieg sa, det er de beste som dør. Men det er jo aldri deres historier vi har fått høre. Vi er her for å minnes og hedre, men også for å lære. Og vi er her for å fortelle historiene til de som ikke kom hjem. Vi har et felles ansvar som samfunn for å fortelle de historiene. Og vi har et felles ansvar for å ikke tolerere hat og mistenksomhet rettet mot enkeltgrupper av mennesker, om det er rom, jøder eller andre hos oss minoriteter. De skal ikke måtte stå alene i hatet, tilbakevise og motbevise det. Ansvaret, det tilhører oss alle. Så derfor så skal vi spørre oss selv på Holocaustdagen: ville jeg kjent på ansvaret, på plikten? Ville jeg vært villig til å utsette meg selv for fare for å forsvare min politiske overbevisning? Ville jeg vist en av de mange formene for heltemot som krigen tvang fram? For det var de aller færreste som gjorde det. Vi skylder dem en stor takk, og at vi tar lærdom av deres selvoppofrelse. Mine damer og herrer. Jeg heter Massimo Dahl, og jeg er veldig stolt over å ha fått lov til å holde denne talen. Jeg er 16 år gammel rom,
og er en av få rom som går på videregående skole. Jeg går på videregående skole på Hellerud videregående, og mitt mål er å bli ferdig utdannet som håndverker. For å være ærlig, så er det ikke ofte jeg tenker på 2. verdenskrig. Jeg er så heldig at jeg er en helt vanlig 16-åring i dag, som bruker mesteparten av energien min på å løpe etter damer. Men jeg har en bestefar som har fortalt meg noen historier fra krigen, og i dag vil jeg dele en av dem her med dere. Min bestefar, Slavik Kvek, ble født i Warszawa under krigen, og han har fortalt meg om sin far, Golia. Golias familie gjemte seg på kirkegården sammen med mange andre rom, fordi kirkegården var det eneste stedet der soldatene sjeldent lette etter dem. Det var stor mangel på mat, og de var sultne nesten hele tiden. De spiste det de kunne finne, for eksempel døde hester. Oldefar var en av de som ofte meldte seg frivillig for å hente mat. En dag dro oldefar ut for å stjele melk fra en soldatkaserne, for bestefar var bare en liten baby og trengte melk. Men oldefar kom aldri tilbake. Lenge visste ingen hva som hadde skjedd med han. Men til slutt fikk vi vite at han hadde blitt tatt og henrettet på torget foran mange mennesker. Når det kom politi eller soldater forbi kirkegården, måtte mødre holde for munnen på babyene sine, for at de ikke skulle gråte og vekke opp oppmerksomhet. Men det kunne skje at når de fjernet hånden fra babyens munn, så pustet de ikke mer. De var døde. Ingen vet hvor mange rom som mistet livet under krigen. Men det vi vet er at det var mange, og de fleste av dem var bare barn og unge. Jeg er heldig som er ung i Europa i dag, og ikke den gangen. Selv om jeg er en fyr som ikke har så mange bekymringer til daglig, så synes jeg at det er veldig viktig at vi samles hvert år på denne dagen, og minnes alle de som led og døde, bare fordi det var litt annerledes. Takk for meg. Hjertelig takk begge to, Kristin Skogen Lund og Massimo Dahl, to vidt forskjellige historier, men fra samme epoke. Og som dere vet alle, dette er jo nasjonal markering, og samtidig er vi i byen Oslo. Jeg har jo bare lyst til å si at vi som er på Hålesenteret og er ansvarlig for dette, vi er veldig lei for at nå at fjordutsikten er så avgrenset, så vi kjører en kamp for at det neste år blir mer fjordutsikt, for det er jo hele meningen med dette vakre kunstverket som står rent til gården med Suet. Vi har nå en lekter her, og det har vært det knuseanlegg, og det er Statoil holdt på å traffe en sjøvann. Vi kjemper for at dette minnesverket skal ha denne verdige kombinasjonen av ryggen til Oslo og hovedstaden. Jødene følte jo at de ble utstøtt, og utsikt ut fjorden dit de ble deportert. Så, ikke unaturlig, nå ber jeg de to neste talerne komme frem, mens jeg snakker, as I speak, med ordfører Marianne Borgen, vil snakke for landets hovedstad, og deretter ber jeg også Ervin Kohn komme opp, for han har en viktig rolle her i dag. For Ervin Kohn snakker om ikke ringere enn den gruppe som ble hardest rammet, jødene i Europa, men også jødene i verden. Så vær så snill, begge to, kom opp. Hvis dere finner veien i regnet, vær så god. Statsråd, Your Excellencies, kjære alle sammen. Today we remember Holocaust and the horrors that took place more than 75 years ago. The Holocaust Remembrance Day is a truly international day. So I'm so happy to see so many ambassadors and representatives from more than 15 countries here today. Because only together we can make sure that Holocaust never happens again, and agree to all warmly.
I år er det 75 år siden konsentrasjons- og utrydningsleiren Auschwitz-Birkenau ble frigjort. I 1942 ble 532 jøder ført ombord på skipet Donau, som lå ved Oslos kai. Det var barn, kvinner og menn. Og de fleste hadde blitt hentet av norsk politi. Donau seilte til Stettin, og derfra ble passasjerene fraktet videre til konsentrasjonsleiren Auschwitz. Kun 9 kom tilbake. Deportasjonen skjedde her hvor vi står nå, i vår by. De fleste jødiske nordmenn var bosatt i og rundt Oslo-området. Derfor er jødenes historie også Oslos historie. Rundt omkring i Oslo blir vi minnet om dette, for det ligger mange snublesteiner rundt i våre gater, og flere skal komme. Og som en påminnelse for vårt felles ansvar for at dette aldri skal skje igjen, står de tomme stolene her på kaia. Den internasjonale holocaustdagen minner oss på nødvendigheten av at vi sammen verner om menneskeverdet, og at vi aldri kompromisser med menneskerettighetene. Dessverre er det slik at rasistisk tankegods lever i beste velgående blant oss, både i Oslo, Norge og i resten av verden. Også jødehatet viser seg fram med en uhyggelig kraft mange steder i verden. Mange opplever at det er risikofylt å synliggjøre sin jødiske identitet. Det skjer også her. Det er opprørende og til tider uforståelig og helt uakseptabelt. Journalist Harald Stanghelle stiller i dagens Aftenposten det grunnleggende spørsmålet: har vi sviktet igjen? Og han konkluderer med behovet for mer handling. For sammen må vi slå tilbake mot alle former for hatretorikk, rasistiske og diskriminerende holdninger og handlinger. Menneskerettigheter og rettssikkerhet er ikke noe vi kan ta for gitt. Oslo skal være en raus og mangfoldig by, for mulighetene og styrken ligger nettopp i mangfoldet. På sitt aller beste er storbyens kjennetegn at ulike grupper lever side om side og beriker hverandre. Men skal vi få det til, så må vi ta et tydelig oppgjør med fiendtlige og diskriminerende holdninger, hver dag og hele tiden. Det handler i bunn og grunn om den viktigste kvaliteten ved samfunnet vårt. Frihet til å være den man er. Frihet til å ytre seg. Frihet til å utøve religionen sin. Frihet til å elske den man vil. Og frihet til å ha like muligheter selv om man lever forskjellige liv. For et samfunn med frihet til å være forskjellig må bygge på at alle mennesker er like mye verdt. Så polariseringen og retorikken som brukes i dag truer nemlig samholdet vårt og samfunnet vårt. Derfor er det så viktig at vi står samlet mot hat og alle former for ekstremisme. For overgrep skjer jo gjerne i en atmosfære av hatefulle ytringer, mobbing og sjikane. Overgrep skjer også i en atmosfære av likegyldighet. Vi må snakke med hverandre, ikke mot hverandre. For tillit mellom oss mennesker, bygges gjennom sterke fellesskap og små forskjeller. Og kampen for likeverd, uansett hudfarge, kjønn, religion, etnisitet og seksuell legning, er en kamp som må kjempes hver dag, år for år. Den blir ikke vunnet en gang for alle. For de som vokser opp nå må lære om de forbrytelsene som har blitt begått. Og den internasjonale holocaustdagen er en dag for å minnes og lære av historien. Det er også en anledning til å se framover. Det er også en anledning til å handle for å sikre at vi ikke svikter de som trenger fellesskapets solidaritet og beskyttelse. Som fredsprisvinner Elie Wiesel så klokt har sagt det: the opposite of love is not hate, it is indifference. Tusen takk. Kjære venner, selv om det norske språket er
et smalt språk, så er det rikere enn alle andre språk på en del områder. Et slikt ord er ordet oppholdsvær. Det finnes ikke engang på engelsk. Vi kunne ønske oss litt av det nå, så vi får se. Vi er i tiden til de siste tidsvitnene. De som overlevde Shoah, holocaust. Det verste folkemordet, det industrielle folkemordet på 6 millioner jøder. Av disse var 1,5 millioner barn. I dragsuget fulgte andre mennesker som nazistene mente ikke hadde livets rett, funksjonshemmede, homofile, sigøynere og andre. Dette forplikter oss alle, som Nobelprisvinner Elvis selv sa det. Den som har møtt et tidsvitne, han blir selv et tidsvitne. Jeg er derfor et tidsvitne. Eli sto min familie nær. Han sang i guttekoret som min far dirigerte i Siget før krigen. Han var bestekamerat med min fetter Herman Kahan, og besøkte derfor Oslo ofte. Herman er den siste Oslo-borger som overlevde seleksjonen i Auschwitz. Og han savnes her i dag. Hans helsetilstand forhindrer ham fra å delta. Det hebraiske ordet for å huske, zachor, er brukt 169 ganger i den jødiske bibel. Vi er forpliktet til å huske. Verden sa etter Shoah, never again, aldri igjen. Det viser seg stadig at dette fortsatt ikke er lett å holde. Når undersøkelser viser at 20% eller mer av befolkningen i Europa ikke har hørt om holocaust, da er vi i ferd med å glemme. Vår felles forpliktelse om å huske betyr at vi må fortelle. Vi må fortelle hver ny generasjon. Når en 9. klasse slutter, så begynner en ny 9. klasse. Den nye klassen må også lære. Holocaust-markeringene, slik som denne, er ikke for de overlevende. Heller ikke for deres etterkommere. De lever med det hver dag, for ikke å si hver natt. Min mamma, Blanka, hun ble sendt til Auschwitz i krøttervogner. 3 dagers reise, stående, tett i tett, uten toalett. Mamma fortalte om stanken og ydmykelsen. Da de kom frem, møtte de seleksjonen foran doktor Mengele. Min mor, hennes søster og søsters lille datter. Mamma ble sendt til venstre, og hennes søster og barn til høyre. Rett i døden i gasskammeret. Mamma var ung, pen og sterk og heldig. Hun overlevde. Hun var 25 år da hun ble befridd. Hun ville ha vært 100 år i april i år. Men hun var syk resten av sitt liv. 15 år etter krigen kom hun til Norge og ble kjent med en av de overlevende som ble sendt med Donau, doktor Leo Eitinger. Han var far til norsk traumemedisin, professor i psykiatri og sjef på Vinneren psykiatriske, der mamma var innlagt hvert år. Denne markeringen er ikke for ofrene, men for samfunnet. Vi er forpliktet som samfunn til å huske for ikke å gjenta feilene. Vi er forpliktet til å huske hva som forårsaket det totale sivilisatoriske sammenbrudd. Hva var det som gjorde det mulig å drepe 1,5 millioner barn? Jo, det var fordommer og hat. Antisemitismen,
hat mot den andre, ender med vold og drap. Når det kommer så langt, er samfunnet allerede ødelagt. Den ødeleggelsen skjer imidlertid gradvis, der frykten og de som fôrer frykten, vi må passe oss for. Det er de som bidrar til at vi får forstyrret våre moralske kompass. Det er fryktskaperne som peker ut de andre, dem vi skal frykte. Og frykten fôrer fordommene, og fordommene fôrer hatet. Det jødiske samfunnet i Oslo verdsetter våre myndigheters eksplisitte arbeid mot antisemittisme. Vi setter pris på sikkerhetstiltakene som bidrar til at vi føler oss trygge. Vi verdsetter at Stortinget nesten enstemmig vedtok en lov som beskytter vår rett til Brit Mila. Og vi verdsetter handlingsplanen mot antisemittisme. Samtidig er det bekymringsfullt at flertallet av jødene i Norge opplever økt antisemittisme når HL-senterets siste befolkningsundersøkelse viser det motsatte. Hva kan dette skyldes? Det kan nok skyldes en tendens til å overse eller bagatellisere antisemittisme. Når ikke engang riksadvokaten tør påtale offentlige utsagn som «fuck jøder» og «fuck jøder, de er så korrupte», selv om han mente at det var klart antisemittisk. Han vurderte imidlertid at han ikke ville få en domfellelse. En annen årsak kan være at man ikke erkjenner antisemittismen selv om man ser det. Man ser det, men gjenkjenner det ikke. NRKs famøse sketsj fra i fjor sommer ble av sentrale personer ikke erkjent som antisemittisk. Selv om den var det for store deler av den jødiske verden, ikke bare den norske. Og selv om NRK beklaget, så beklaget man ikke at den var antisemittisk, bare at den var smakløs. Og det ble heller ikke erkjent av PFU. Når man klistrer hakekorset på Israels statsminister i en av landets mest progressive dagsaviser, og ikke erkjenner at det er antisemittisk, ja, da har vi et problem. Når eufemismene for antisemittisme aksepteres, så har vi et problem. Når folk slipper unna med eufemismer som «jeg er ikke antisemitt, jeg er bare antisionist», ja, da har vi et problem. Vi er ikke alene om dette problemet i Norge. Antisemittiske holdninger, dårlig kamuflert som Israel-kritikk, er tiltagende ikke bare i Norge. Det franske parlamentet og president Macron har sagt at antisionisme er det samme som antisemittisme. The International Holocaust Remembrance Alliance, som forkortes IHRA, der Norge er med, de har sagt det samme. Torsdag var 50 statsledere samlet for å markere og gjenta forpliktelsen uttrykt i ordene «never again», «aldri igjen». Denne forpliktelsen lever man opp til, ble det sagt, ved å reagere på, ta avstand fra antisemittismen på daglig basis, på gater og torg, aviser, TV, radio, på internett og rundt middagsbordet. Avslutningsvis så vil jeg si at antisemittismen må bekjempes fordi den ødelegger samfunnet. Vi skal ikke bekjempe antisemittisme for det er synd på jødene. Vi skal bekjempe antisemittisme for det er samfunnsødeleggende. Vi hadde fordommer og jødefientlige holdninger i Norge lenge før det bodde jøder i landet. Tenk dere, dersom alle jødene plutselig, hypotetisk naturligvis, ble borte. Tror dere antisemittismen ville bli borte for det? Neppe. Og selv om det ofte begynner med jødene,
så slutter det som regel ikke med dem. Takk for at alle dere stilte i dag. Hjertelig takk til Marianne Borgen og Ervin Kohn, og dermed kom oppholdsværet. Skal vi ta det, Ervin, som et lite tegn om lysning? Før vi nå runder av med kantor Tal Cohen, vil jeg svært gjerne takke for dette flotte frammøtet på denne dagen, 75 år faktisk, på samme dato og på samme tid som da leirene ble befridd. Vi har en tradisjon om å invitere alle på suppe, og det er faktisk helt opprinnelig. Vi har bestilt utrolig mye varm suppe som serveres på artilleriloftet, så det er bare å gå den veien. Dere vil se fakler opp bak Akershus festning, og jeg vil sterkt anbefale dere å komme opp dit. Vi har også litt program. Morten Mikkelsen vil spille, men ikke minst vil Mona Levin intervjue tre generasjoner jøder, og vi inviterer absolutt alle til sosialt samvær. Same procedures as every year. We're delighted to invite all of you to Artilleriloffet at Akershus Fortress. Please follow people coming and going already. Some of the employees from the Holocaust Center will be over there and lead you up, but you can see it. It's very easy to find. Follow the crowd. Warm soup will be served. Mona Levin will interview three generations of Jews, and Morten Mikkelsen will perform. But now, to end this, Kantor Tal Cohen marked the end of the ceremony in memory of all who died. Male rachamim shochev b'amromim dayan almanot v'avi etomim המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות רבבות רבבות אלפי ישראל אנשים נשים וטף שנהרגו ושנשחטו שנחנקו ושנשרפו ושנקברו חיים על קידוש השם. כולם קדושים וטהורים, ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון ואדירי התורה. בעל הרחמים, יסתירם בסתר כנפיו לעולמי, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. בגן עדן תהה מנוחתם, אדוני הוא נחלתם. יזכור עקדתם ותעמוד
לנו לכל ישראל צדקתה. ויעמדו לגורלם לקץ הימים. ונאמר